Det var mange internasjonalt renommerte svensker som stilte til start, og lenge måtte Ullevål sette nøye seg med å holde fjerdeplassen i det to timer lange løpet. Men her har Martin Lind fra Sverige fått problemer og blir passert av nordmann. Linne henger seg på Ullevålseter, men må etter hvert slippe og blir til slutt nummer tre. Lars Ole Granhaug fra Kongsberg blir nummer to, men suveren vinner på Fagernes, Pål Anders Ullevålseter. Mandag reiser han til Spania for å forberede seg til første VM-runde i Enduro.